Velkommen til dagens morgenrapport og denne web-tv-sendingen fra Investec mandag 20. april. Vi har hatt en positiv utvikling på børsene den siste uken etter det kraftige fallet som vi hadde. I dag så skal vi se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. I tillegg så skal vi se på Entra og Grieg Seafood, som er spennende kandidater i dagens marked som vi hadde da i fredagens morgenrapport. Vi skal også avslutte dagens sending med en spennende stockpicking-strategi, hvor vi blant annet ser på hva innsiderne gjør og aksjer da som ligger i stigende trender. Dette kommer vi tilbake til. Vi skal aller først starte med det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en positiv utvikling for S&P 500 på fredag, som endte på 2875 poeng etter en oppgang på 2,68%. For ukens helhet viste indeksen en oppgang på 3%. S&P 500 har brutt ned gjennom gulvet i en stigende trendkanal på mellomlang sikt. Dette indikerer i første rekke en svakere stigningstakt eller innledning til en mer horisontal utvikling. Indeksen ligger nå mellom to viktige nivåer, et støttenivå ved 2840 poeng og et motstandsnivå ved ca. 2940 poeng. Et etablert brudd på et av disse nivåene vil signalisere videre retning. Indeksen anses samlet seg teknisk svak positiv på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløkken, som skal se på Grieg Seafood og Entra, som begge var med i morgenrapporten på fredag. Grieg Seafood er også blant ukens trading day. Men aller først så ser vi på grafen for Oslo Børs. Så på mellomlang sikt så er det jo det er jo litt blandede signaler der også, men det mest sentrale vi har, det er at denne indeksen har vist en ganske sidelengs utvikling de siste 1,5 årene. Men da med brudd på flere støttenivåer her, i slutten av februar, tidlig i mars, og også brudd på denne sidelengse trenden da, i begynnelsen av mars, eller slutten av februar, begynnelsen av mars her. Så klart negative signaler som ble utløst her. Investorene gikk stadig nedover for å komme seg ut av markedet, og kursen raste jo bratt ned. Nå har kursen kommet en del tilbake, og det har blitt dannet et støttenivå her. Men dette bildet isolert sett, det er negativt. Det er brudd ned på en sidelengs trend. Og det er ingen trend på mellomlang sikt som er etablert enda, som tilsier at dette skal bli en positiv utvikling. Så brudd ned på sidelengstrend er negativt, og det er for tidlig at det har kommet noen ny trendkanal på mellomlang sikt. Men på kort sikt så ser vi jo litt det samme som vi så da i Entra. Her har børsen bunnet ut, og det har vært en oppgang. Så investorene har blitt mer positive på kort sikt, og det indikerer at kursene skal videre opp på kort sikt. Men vi ser også et liksom faresignal når vi ser på denne kortsiktige grafen, og det er at på nedgangen her så var det veldig høyt volum. Vi ser det på denne grå skraverte området her nede. Vesentlig høyere volum her enn det var tidligere på året. Og nå på oppgangen så har volumet avtatt igjen. Så det er mindre interesse for å kjøpe seg inn nå enn det var for å selge seg ut da markedet falt. Det er et svakhetstegn. Det er ofte en situasjon som vi finner i et bear market. Altså at kursene faller i trendretningen. Kursene faller på vei ned. Volumet er høyt på fallende kurser, mens volumet er avtagende på reaksjoner tilbake. Så dette passer fint med en reaksjon tilbake i et bear market. Men også da på kort sikt så er det en stigende trend som indikerer videre oppgang. Så det er litt forskjellige signaler her nå. Veldig, veldig vanskelig å gi noen ren anbefaling på kort sikt. Det som vi vel kan si, det er at det kommer til å svinge mye fortsatt. Det vil være store endringer fra dag til dag, og det er vanskelig å si hvor børsen står om en måned eller to. Så vi har en nøytral anbefaling på Oslo Børs samlet sett.
Vi skal også bare se raskt innom de andre indikatorene som vi ser på. H-indeksen, som da er denne optimismeindeksen, den var jo under 10. Nesten alle hadde blitt pessimister. Nesten ikke noe mer negativt kunne skje. Nesten alle var allerede negativt. Og det var et signal om at vi da sto nær en langsiktig bunn. Nå har det kommet, nå har jo kursene steget en del, og optimismen har økt, og er nå da oppe på 42 poeng på Investex kortsiktig høvsindeks. Så det viser da at nå er litt av dette her tatt inn over seg, og optimisme er mye større enn den var. Så nå er det ikke lenger noe sånn at siste optimist har blitt pessimist. Den situasjonen er vi forbi, og mange har igjen begynt å se mer positivt på markedet. Så særlig da kortsiktige investorene har blitt mer positive nå enn de var tidligere. Så det er mange gode kjøpsignaler nå i aksjer på kort sikt som vi skal komme tilbake til. Men så lenge helseindeksen da er under 50, så er det fortsatt en overvekt av pessimister indikerer dette her. Innsiderne skal vi også se på. Der var det jo veldig mye handel i både februar og mars, særlig mars. Det har vært litt mindre de siste par ukene. Det er jo litt på grunn av påsken, men også fordi at selskapene snart skal rapportere kvartalstall for første kvartal. Så da sitter mange direktører og styremedlemmer på innsideinformasjon som ikke markedet kjenner til, så da har de ikke lov til å handle. Så vi forventer nå at det blir lavere aktivitet hos innsiderne en månedstid framover. Men i hvert fall, den aktiviteten som har vært og er overveiende kjøp. Det er nesten ingen salg. Et salg siste uke og 10 salg siste måned, mens det er 150 kjøp. Også kvartalsbasis, veldig, veldig mange kjøp. Så innsiderne gir signal om at det er gunstig å gå inn i aksjemarkedet nå. Og særlig da de selskapene der det har vært mange innsidekjøp, som vi kommer tilbake til. Men oppsummert, Investec har en nøytral anbefaling på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Men vi anser også på lang sikt, for langsiktige investorer, de som vil være i markedet 2 år eller mer, så er det fortsatt en gunstig situasjon å kjøpe seg inn nå. På såpass lang sikt så har sånne store fall som vi har vært igjennom, og så lave hefseverdier, vært fullt av god oppgang. Og det anses som stor risiko å stå ut av markedet hvis man i utgangspunktet er en langsiktig investor. Ellers så har vi jo i vår morgenrapport noen anbefalinger hver eneste dag. Og nå er det Grieg Seafood og Entra som vi da har svak kjøp på i dag. Dagens morgenrapport og Archer som vi har selg på. Jeg bare veldig raskt se på de før vi kommer inn på markedet. Grieg Seafood her. Jeg skal se om jeg har langsiktig analysen. Her er det jo en stigende trend på mellomlang til langsikt. Kursen falt jo mye fra februar til mars, men har også da vist en fin oppgang de siste ukene. Og tester nå gulvet i denne kanalen, samtidig som har brutt opp igjen av motstand med 104 kroner. Så det har vært en positiv utvikling i Grieg Seafood. Og oppsiden opp til taket her i denne stigende trendkanalen, den er jo veldig god. Det er en aksje vi skal se også går inn i modellportføljen og er en trading i det. Og så har jeg Entra. Der skal vi se, vi kan se på kortsiktig grafen på den da. For der har vi, ser vi veldig godt det tilfellet som vi sa. Her har det vært et stort fall. Og så har innsiderne kjøpt. Det ser vi denne grafen her. Det har vært 2 innsiderkjøp. Kan man klikke på den også da, så kan vi lese hvem det er. Det er styrets nestleder som har kjøpt, og styremedlem. Så de gikk inn med henholdsvis ca. 500 000 og 1 million kroner til 23. og 24. mars. Så det er et signal om at de tenkte da markedet hadde straffet aksjen for mye, og at verdiene i Entra var større enn det markedet verdsatte det til.
Men nå da, så de siste ukene nå, så har markedet kanskje tatt litt inn over seg at dette er kanskje ikke den helt store krisen for renta. Og så har kjøperne gradvis gått oppover, som gir seg utslag i at det nå da vises en stigende trend her for renta. Så da er det da denne fine kombinasjonen som vi gjerne ser etter, at en aksje er fundamentalt billig, som da innsiderne indikerer, og at optimismen i markedet er økende. Kjøpsviljen er økende. Så da har vi god timing med at markedet er mer på vei til å bli mer positiv, og en fundamentalt billig aksje. Så det tenker jeg er en veldig fin kombinasjon som vi ønsker nå når vi plukker aksjer. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs, Grieg Seafood og Entra. Entra hadde en svak utvikling på fredag. Det hadde også Grieg Seafood, som endte ned 1,85% til en sluttnotering på 106 kroner. Den tester nå støtten ved 104 kroner. Det ble en positiv utvikling for Oslo Børs sin del. Indeksen endte på 748 poeng, noe som er en oppgang på 2,85%. For ukesmeldet viste indeksen en oppgang på 1,9%. Hovedindeksen møter noe motstand ved 780 poeng på lang sikt. Fortsatt er vi nøytrale til markedet, men det er stor risiko og det er store svingninger. La oss da gå videre og se på København Fondsbørs, hvor det ble en sterk oppgang på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 1297 poeng etter en oppgang på 2,2%. For uken som helhet viste indeksen en oppgang på hele 4,6%. Indeksen brøt med dette motstanden ved 1230 poeng og tester nå bunnen i trendkanalen. København Fondsbørs er svagt positivt, men det er høy risiko i markedet, slik at man skal fortsatt være forsiktig. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det også en positiv utvikling der på fredag. Stockholmsbørsen endte på 582 poeng etter en oppgang på 3,3%. Ukens mailet ga en oppgang på 1,3%, og den siste måneden har indeksen steget hele 17,2%. S&P 500, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs ser vi som svagt positive. Vi er foreløpig nøytrale til Oslo Børs, men det er høy risiko i markedet, slik at man fortsatt skal være forsiktig med de investeringene man gjør. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder jeg dagens sending. Mitt navn er Espen Grønstad, og så avslutter vi sendingen med å se på en artikkel vi skrev i påsken, hvor vi blant annet ser på hva innsiderne gjør og aksjer som ligger i stigende trender, og dette kan være en interessant strategi å bruke i dagens marked. Som heter Stockpicking med statistiske verktøy. Den finner dere under nyheter her oppe nå. Så vi skal bare se litt på den, for det tenker vi er en veldig god metode som man kan bruke nå, sånn markedet ser ut, som da kombinerer to veldig sentrale forhold. Det ene det er innsidehandler, og det andre det er stigende trender. Innsidehandler det er jo handler fra direktører og styremedlemmer i bedriftene. Når de går inn med egne sparepenger, så gjør de det med tanke på at kursen skal stige. Mange nå mener kanskje at markedet har straffet aksjen for mye, og har da kjøpt på det de tenker er lave kurser. Og anser at verdien i selskapet er større, eller risikoen er mindre enn det som markedet synes å tro. Så på Oslo Børs så har aksjer med innsidekjøp historisk fulgt en utvikling som vises med denne tjukke blå linjen og steget med 3,5% de neste tre månedene. Og det er betydelig mer enn hva referanseindeksen har gjort, altså enn hva andre aksjer eller børsen generelt har gjort. Så aksjer med innsidekjøp har gitt mer avkastning på Oslo Børs. På Sverige så har det gitt enda bedre meravkastning.
Så dette synes å være et forhold som da i hvert fall er et gunstig kjøpssignal i Norge og Sverige. Så har man en aksje med innsidekjøp, så er det et signal om at aksjen er fundamentalt billig. Og nå som da markedet har fått litt tid til å ta inn over seg konsekvensene av denne koronakrisen, og noe optimisme har kommet tilbake i markedet, så er det en del aksjer som viser det gjennom at kursen har kommet eller etablert stigende trender på kort sikt. Så vi skal se flere eksempler på det senere i dag. Men Investec, vi har forsket på hva som har skjedd da, med aksjer som har vist stigende trendkanaler på kort sikt. Og den forskningen vi har gjort, den gjelder Norden. Og til sammen så var det 51.337 tilfeller der en aksje da viste en stigende trendkanal på kort sikt. Og gjennomsnittet av de over 50.000 tilfellene fulgte en utvikling neste måneden, som man kan se av denne blå kurven her, som da var en oppgang på 1,8%. Vesentlig bedre enn gjennomsnittlig referanseindeks, som er den svarte kurven. Og også mye bedre enn aksjer som da hadde fallende trender på kort sikt. Så at det er en stigende trend på kort sikt, det er jo et signal om at optimismen er økende. Det viser jo helt konkret at investorene har betalt mer, litt over tid, i hvert fall noen uker. Og det er jo da et positivt signal som indikerer at optimismen i markedet er økende. Pessimismen gradvis slipper taket, og noe optimisme kommer tilbake.